Hovedfunnet er at det halvparten av de som omkom i fjor var ved at båten kantra eller personen falt over bord. I begge tilfeller så havna de i sjøen, og de ble liggende lenge i sjøen og kan ha blitt nedkjølt før de drukna. Hva bør redningsselskapet og andre aktører som jobber for sjøsikkerhet bruke rapporten til? De kan hjelpe båtføreren og hans familie med å finne gode løsninger på hvordan man kan umiddelbart få varslet om at man i nød og hvor man hvordan man kan sørge for at man bruker riktig flyttmiddel og at den riktig tilpasset og festet, og også tenke på hvordan kan man være bekledd for å forsinke nedkjølingen når man ligger i sjøen. Det kaldt vann langs med norske kysten, også om sommeren, så man blir raskt nedkjølt.